Tur i fjor også, i samme område. Da var det vanskelig forhold. Det var nesten is og ikke snø vi gikk på. Det bråket veldig. Fuglene hørte oss tidlig. Og vi så egentlig bare to fugler, hvis jeg husker rett. Og de letta tidlig. Men det var mye spor. Og nå er jeg i samme område. Jeg har vært her i to dager nå, men gått litt andre plasser. Vært dårlig. I dag har vi klart å komme til oss opp grytidlig. Nå er det soloppgang. Jeg er ofte litt treg å komme oss opp på morgenen, og jeg er ikke ute i terrenget før et godt stykke etter soloppgang. Men nå klarte vi å komme oss opp tidlig. Gått 2 kilometer for å komme meg ut i det her området. Nå halt å gå alene i dag. Vi har egentlig gått 2 og 2, men jeg er av den typen som stresser mindre og dermed jakter bedre når jeg er alene. Ikke trenger å forholde meg til hvor andre går, eller hva de ser, eller hva de tenker. Bare følge 100% egne instinkter. Og det er ikke nødvendigvis bedre enn det andre gjør, men det er noe med at jeg roer meg mer da. 2 centimeter snø i natt. Så da har man kontroll på sylferske spor. Der letta det fugl. Den letta på bakken. Men jeg tror jeg så hvor den fløy. Sånn høvelig, i alle fall. Og syns jeg så at den tok retning opp. Og forhåpentligvis har satt seg i topp. Letta 50-60 meter fra meg. Jeg har gått 15 meter inn i terrenget. Fy faen. Der fløy jeg en til. Det var enda en fugl. Jeg har sett turens første tiur. Og han letta inni her. Fløy retninga der, inn venstre. Jeg aner ikke hvor han kan ha satt seg. Og kan jo ha fått langt. Eller lengre enn det jeg så der. Men den var stor. Jeg skal se hva han har drevet med der borte, om den beveger seg mye eller bare sitter i ro.
Åh, fy faen! Det var en orrhane. Den letta, kom opp fra dokk 2 meter foran meg. Satt seg i tre på 60-70 meter. Jeg la meg ned. Den fløy videre, og den satt seg på 218 meter. Det kommer og går med sidevind. Treet gikk frem og tilbake. Så la jeg skuddet rett til venstre for fuglen og skjøt når buska var i spenn helt til høyre, sånn at fuglen kom tilbake i skuddet. Det der er den definitivt råeste jaktopplevelsen jeg har hatt. Og det syke er at nå er det mulig. De er jo sjeldent alene, de der orrene. Det er godt mulig at nå når jeg går bort til den, at det kommer opp mer fugl. Å, fy faen! Fy faen.